Hallo folkens, Arve eller din lokale trønder her, og velkommen til en helt ny video på kanalen. I dag så er jeg faktisk på Peder Morseth Folkehøyskole, altså i Selbu, altså på sommerleir. Og så, nå hadde jeg tenkt å ta dere med på en liten room-tour. Det her er da hvor jeg ligger og sover. Og det her er da badet. Og her er da dusjen hvor jeg da bruker oss til å dusje når jeg er. Også når jeg har dusjet og sånn. I denne uka her. De dagene jeg har dusjet i uka her. Så bruker jeg da den dusjen her. Og så har jeg da hatt med meg PC-en. Den her bærbare gaming-PC-en. Og sånt. Som jeg da har brukt til å spille på når jeg kjeder meg og sånn. Og eller så ser jeg også på YouTube på Mac-en min her. Og så har jeg da tidligere i uka vært og handlet med brus. Og så har jeg da laget med noen steiner på forminga i går. Så ja, det her var egentlig alt jeg ville si i denne lille korte videoen. Ja, lille korte vloggen her fra Peder Morseth til Selbu. Så ja, takk for at dere så på. Hvis dere er ny på kanalen og følger over det, gjerne abonner. Hvis dere likte videoen, gjerne lik den. Og gjerne sleng en kommentar i kommentarfeltet, så snakkes vi i neste video. Ha det bra så lenge!